Nå var det bare sånn, ok, babyen sover, bare få fram lyset, sett deg ned, begynne å filme sånn at du får tid. Så hei, hallo. I dag så tenkte jeg at jeg skulle ta en first impression på Wet n Wild sin Photo Focus Foundation. Jeg er fortsatt litt syk, så stemmen min er enda litt sånn groggy, men jeg har ikke akkurat støtt opp matlapp av. Denne her koster typ 72 kroner på normal, eller noe sånt, og jeg kjøpte den hin dagen, da var det ganske tom, det var på Askøy-senteret, og de hadde testene på alle fargene, men de hadde veldig få foundations inne, så jeg antar at det er dødsmange som kjøper denne her. Og som sagt så jeg han på en på jobb, hun var bare så fin i huden, og hun hadde på seg denne her. Jeg har hørt mye bra om han, og sett mye bra om han på YouTube, men en venninne sa også til meg at han lukta som såpe, men er knallgod, så jeg er litt spent på lukten også. Men herregud, vi ser, vi prøver, vi tester, og så finner vi ut av det together. We're all in this together. Men da begynner jeg i hvert fall med Bobbi Brown-basen min, siden hvis dere har sett den forrige videoen min hvor jeg testet ut Vitamin Enriched Face Base fra Bobbi Brown, så vet dere at jeg likte den. Synes fremdeles at den lukta litt for mye da, for å si det sånn. Men ok. Meg om det. Under øynene er jeg fremdeles blå som en alien. Jeg ser så trådt ut for tiden, og sånn er det bare. Altså, i natt jeg trodde jeg skulle døde. Han bare... Klokken var 2.30, og han var lysvåken, og vi brukte sikkert sånn 2 timer før han endelig sovnet igjen, og jeg var så frustrert, jeg bare visste ikke hva jeg skulle gjøre av meg. Men, den fargen, nå testet jeg han bare veldig kjapt på armen der inne, og den som så best ut var fargen Golden Beige. Og bakpå står det, Goodbye Photo Flashback Helps Eliminate White Particle Reflection. Er det ikke pumpe på den? Skal jeg skru liksom? Nei, du tuller. Det er ikke pumpe. Det var litt feil. Jeg skal vel skru sånn. Ta litt på hånden først. Det var egentlig ganske flytende i konsistensen. Jeg tror den fargen der er veldig bra. Oi! Oi! Ok, og denne lukten minner meg om noe helt sykt, folkens. Ok, hva er det? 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 Denne minner meg om noen sånne glutenfrie kaker, jeg er ganske sikker på det, som jeg spiste, som jeg bestilte på iHerb. Han lukter i hvert fall ikke såpe igjen, herregud. Jeg vet ikke hva såpe du bruker, men... Men du, herregud, det var ikke så gale. Altså, jeg er jo vant til sikkert veldig sånne parfymerte produkter, ikke sant? Så... Den hadde nesten allerede satt seg på huden, det gikk fort. Han var jo tydeligvis så kjapp. Det lyset som skinner på meg er veldig sterkt, på grunn av at jeg fant ikke den softe boksen. Så det kan hende jeg ser bittelitt ut og skutt ut, men da får dere bare unnskylde. Nå er jeg på lag nummer 2. Det første laget gikk jo ganske bra, men det var litt for lite. Foundation, jeg fikk ikke dekket alle stedene jeg ville. Så nå kjører vi på. Men jeg tror fargen var en god match til meg. Ok, det ser faktisk veldig smooth og bra ut. Ja. Han var litt sånn rar på akkurat denne siden av huden min. Jeg vet ikke om... Klarer dere å se det? Jeg vet ikke om det er fordi at jeg bare er litt tørr akkurat der. Nei, men den ser bra ut. Den er faktisk kjempefin. Det er ikke sånn her wow, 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 helt utrolig fantastisk, megabra. Men det er veldig bra. For å være 72 kroner så er det veldig bra. Det må jeg bare si. Ok, jeg tror jeg skal ta på meg concealer og bare se hvordan alt jobber sammen. Jeg har egentlig alltid vært en... Typer som ikke har trengt så mye concealer. Nå, etter jeg har blitt mor, oi. Jeg har virkelig funnet ut at concealer is the shit. Hva er deres favoritt billig foundation? Typ sånn Maybelline eller et eller annet sånt. Min har jo alltid vært Maybelline Fit Me Matte & Poreless. Det er den jeg har brukt lengst. Men jeg lurer på om nå skal jeg begynne å utforske litt mer. For det må jo ha kommet noen nye lanseringer. For eksempel så er jeg ganske nysgjerrig på den der Milani Conceal & Perfect, kanskje den heter noe sånt. Det er i hvert fall den som Sofie Elise bruker. Og den kom inn i nettbutikken til Kix, så da kan jeg bestille den. Oi, det er så skikkelig crazy ut. Og så er jeg veldig nysgjerrig på It Cosmetics sin CC-krem. Det eneste som er at jeg tror kanskje at butikker skal få inn testerne, altså Kix-butikker skal få inn testerne, sånn at det blir lettere å bestille den på nett, for det er utrolig mange kunder som har
har vært nysgjerrig på den, så jeg håper at det skjer. Og da skal jeg gå og teste den først før jeg kjøper, bare sånn at jeg vet at det er for riktig farge, for det er jeg så lei av å drive og mikse og matche og styre på. Sånn, der var vi concealed like a mofo. Åh, denne lukten bare henger igjen, liksom. Ok, vi går videre med Anastasia Contour Kit. Det som jeg er spent på når jeg prøver en ny foundation, det er egentlig en om jeg begynner å se kakete ut. Og så er det om kontureringen blir fin oppå. Og så er det hvordan det funker med verdens fineste pudder fra Sensai. Om det på en måte blir like smooth oppå en ny foundation. Og så er det om jeg får typ det som alltid er mitt problem, er liksom haken, at det går av på haken, og så litt at det legger seg i linjene rundt her, og ja, det er det jeg skal se. Og i går så la jeg inn en bestilling på Beauty Bay. Det er så lenge siden jeg har vært inne på Beauty Bay at jeg hadde litt glemt hvor bra greier det var. Og det er jo sånn at hvis du bestiller for over enten 200 eller 300 kroner, tror jeg, så får du gratis frakt. Så det er jo helt fantastisk. Så jeg bestilte for 343, sånn at jeg er sikker på at jeg er under grensen hvis kursen forandrer seg bitte litt. For det, hvis du bestiller for sånn 348, så plutselig forandrer kursen seg, og så havner du over 350, og da... Ok, nå blender jeg den bare enda mindre for å se. Carly Bible, I'm coming for you, for å se om det funker. Oi gud, jeg følte egentlig at det ble veldig fint. Blir det finere enn det pleier å være? Jeg vet ikke. Ok, da er det siste vi er spent på før vi skal bare browse through og få ferdig hele ansiktet. Og det er pudderet. Og da skal jeg selvfølgelig sette med sin size it. For det er... Åh, det irriterer meg det håret som stikker ut der. For det er det fineste pudderet i hele verden. Jeg har liksom en greie med... Jeg vet ikke om jeg har sagt dette. Kan hende jeg har sagt det, men... Jeg har i hvert fall en greie på jobb med at hvis jeg... Hvis vi for eksempel får inn noe nytt, så la oss si når vi fikk inn settingpudderet fra Linda Hallberg, da så går jeg på jobb kanskje liksom 7 ganger i strekk uten settingpudder. Og så bruker jeg det settingpudderet, bare for å liksom ordentlig få testet det ut. Så hvis det åpner tidlig, så kommer jeg og liksom ser hvordan det legger seg over. Og hvis det begynner litt senere, så kommer jeg og liksom bare setter med det, eller gjør det mer enkelt, liksom for å ordentlig få testet produktene. Og det prøvde jo jeg over... Ja, noen dager kanskje på jobb, og det var utrolig fint. Jeg brukte det på absolutt alle kundene som kom inn, og jeg syntes det var helt fantastisk, men når alt kommer til alt, så syntes jeg ikke det var like fantastisk som Sensai, selv om det er nydelig, altså. Så er det bare et eller annet med Sensai som jeg ikke føler noen klarer å toppe. Ikke Laura Mercier heller, dessverre. Men det som... gjenstår for meg å prøve av de litt sånn dyre pudderne da, det er jo altså La Mer. Det leste jeg på en anmeldelse, at det var en som skrev at dette topper Sensai sitt. Og da ble jeg sånn, ok, så det finnes faktisk et som gjør det. Og det er det. Ok, greit. Da må jeg rett og slett bare prøve det. Så neste gang, det kan jo bli veldig lenge til da, for det er de Sensai pudderne går jo for meg aldri tom. Men man kan jo ha flere. Ja, når jeg finner ut at jeg er klar for det holdt jeg på å si, så skal jeg kjøpe det og prøve det, og det gleder jeg meg veldig, veldig, veldig til. Jeg har heller ikke prøvd, ikke si det å sitte. Det var en på Vita som sa at det var dritbra, så det kan hende at det også er dritbra. Men ja. Jeg også gikk på Silky Smooth, så alt ser ut som det pleier å gjøre, egentlig. Vet du hva? Og hvis det er sånn at alt ser ut som det pleier å gjøre, og det holder like bra, så en foundation til 72 kroner, versus på en måte min 450 YSL Foundation, altså. Da er det så sinnssykt verdt det. Da kan du bare løpe til banken og kjøpe den med en gang. Eventuelt løpe til banken og ta ut penger, og så løpe til normal for å så kjøpe den. Obviously. Ok, shit. Det var det. Det lukter ingenting på ansiktet mitt nå, men jeg er jo litt tett i nesen, så kanskje jeg faktisk lukter som glutenfri cookies fra iHerb. Hvem vet. Første inntrykket er at han er litt lett i konsistensen, men han dekker ganske fint. Altså, med lett så mener jeg at han ikke er så tjukk som typ All Hours og de litt mer sånn tjukke foundationene. Den gikk kjempefint og smooth og raskt og fint på.
gikk fint an å bygge opp. Jeg litt usikker på om han kan bli litt kakete hvis man bygger han veldig mye opp. Men han dekker jo helt greit. Jeg vil si at han er en absolutt medium dekk. Og det som er viktig å huske er at hele poenget med foundation er jo at den skal funke på bilder. Og det står jo på at jeg har prøvd den med alle liksom nye smarttelefoner. Og at jeg har prøvd den under 7 forskjellige light conditions. Så kanskje det er derfor jeg ser så sykt bra og sykt utvasket og fin ut med det, alt det der lyset. Jeg vet ikke. Jeg tror jeg gjør ferdig resten av sminken, for nå kommer den gutten der ute straks til å våkne, og så snakkes vi litt etterpå. Ok, boom. Utrolig, men jeg klarte å få alt sammen i en fei før han våknet. Jeg tok på meg Dior sin Lash Maximizer, er det han heter, på vippene bare for å se om de kunne bli litt lenger, og wow! Vet du hva det ble de virkelig? Det ble faktisk ganske lange. Not bad. Og så brukte jeg noen sånne Morphe øynskygger på. På leppene så tok jeg Clarins sin Instant Light Natural Lip Perfector i farge nummer... Er dette 2? Ja, 02. Sammen med litt brun lip liner fra Colourpop. Da ser vi hvordan makeupen holder seg utover dagen. Ingen settings spray, no cheating, no. Nå har jeg vel litt base på, men snakes on play. Ok, major important oppdatering som kommer til å endre livet deres. Jeg har fucking tatt noen selfie-er. Jeg tuller ikke når jeg sier at sminken min har aldri sett så bra ut på bilder før. Jeg har tatt med blitz, jeg har tatt uten blitz, jeg har tatt i delyse. Det ser så jævla bra ut. Men jeg må helt ærlig innrømme at min intuisjon sier meg at dette er en kombinasjon av at jeg aldri bruker primer, egentlig, hysj. Og at jeg nå har gjort det, og at denne foundationen her er så fin på bilder. Altså, det ser bra ut i virkeligheten også, men på bildene så er det faktisk dritbra ut. Det er klart for the ultimate wear test. Det er en skikkelig regnværsdag her i Bergen i dag. Og hunden vår står her nå og tripper, så vi må ut, han må ut. Det er enda en time til Anders er ferdig på jobb, så meg og min lille baby må ut og gjøre det. Og det kommer til å bli ugly, holdt på å si, for det er vanskelig å holde styr på begge to. Så nå får vi virkelig teste denne foundationen her, du. For forhånd, beklager bråket. Sånn går det når man prøver å jonglere YouTube-liv og mamma-liv. Men nå er jeg akkurat vært ute. Det eneste som jeg ser med foundationen min, det er... Follow the light. Det er at han er begynt å bli bitte litt stygg på haken. Det pleier egentlig å skje med de fleste, og han har lagt seg litt i linja på sidene der. Men ellers så ser han faktisk utrolig bra ut. Blir sliten i armen her. Ok, det er tid for kveldens siste sjekk. Nå er klokken faktisk 12:30 eller noe. Jeg har lagt Nikolai med denne make-upen. Jeg har sovet i en time. Jeg sovnet når jeg la han. Og jeg har spist sinnssykt mye taco, og jeg synes at jeg ser ganske bra ut fremdeles. Ser til og med highlighten. Kanskje litt sånn oljete enkelte steder, men med tanke på at klokken er 12:30, så er jeg ganske fornøyd. Jeg synes det beste med denne foundationen her, det er prisen. Han er helt sinnssykt prisgunstig. Det går ikke an å finne noe bedre, tror jeg. Og det andre er at den fotograferer seg så sinnssykt fint. Jeg har tatt bildet med blitz, uten blitz, med frontkamera, med vanlig kamera. Alle disse bildene her er helt uten noe som helst filter eller redigering eller noen ting. Men huden min ser helt smashing ut på de bildene, synes jeg, eller foundation på en måte. Så nei, jeg er virkelig dødsfornøyd og vel verdt pengene, så jeg anbefaler han på det sterkeste. Litt rar lukt, men det går det an å se bort ifra. Tusen takk for at dere fulgte med meg på enda en dag og enda en test. Det er utrolig kjekt. Husk å abonner på kanalen og legge meg til på Snapchat, for det er gøy. Og så snakkes vi.